Slik det nye Kulturrådet har valgt å organisere seg, så det slik at de 10 medlemmene, som jo kunstnere, eller ja, i hvert fall stort sett kunstnere, deltar i respektive fagutvalg, altså sine kunstarters fagutvalg, og sånn sett da direkte med i bevilgningsprosessen, eller tildelingsprosessen. Regjeringen gir jo ganske klare signaler om hvilke ikke-kunstneriske temaer man ønsker å ivareta. Det dreier seg om mangfold, det dreier seg om barn og unge, det dreier seg om likestilling. Jeg ikke helt sikker på om 1814 har tilflytt Kulturrådet, så slik det tilflytt institusjonene, men det kan være. Hvis man tar de føringene på alvor, så det jo nå slik at dette blir altså direkte implementert i tildelingsprosessen. Ser ikke da statsråden at det legges ganske tydelige føringer på kulturlivets bevilgninger? Statsråd Anniken Huitfeldt, vær så god. Det blir en litt sånn pussig kritikk, dette her. For på den ene siden så kritiserer jeg for at det ikke er god nok geografisk fordeling av kulturmidlene. På den andre siden så kritiserer jeg nå fra representant Olemic Thommessen for at det for mange kriterier. Og det litt vanskelig å opprettholde denne kritikken og balansere den. Men jeg mener altså at det et ansvar for Kulturrådet å bidra til geografisk fordeling av kulturmidlene. Det mange poster hvor vi har det som hensyn. Det jo et uavhengig kulturråd som skal fatte beslutninger på et uavhengig kunstnerisk skjønn. Men at de har et ansvar, ja, for å spre kultur over hele landet. At det nettopp turnévirksomhet i de områdene som markedet ikke dekker, som deres ansvar, det mener jeg veldig viktig, og en viktig del av det å spre kulturmidler. Og det handler også om å nå ut til folk som vanligvis ikke oppnår å oppsøke kulturinstitusjonene. Det viktig for meg. Olemic Thommessen til replikk nummer 2. Ja, nå var det altså ikke geografien jeg spurte om. Det finnes nok flere måter hvor man kan fordele makt og ressurser utover i det ganske land. Det jeg tok opp nå dreier seg jo om spørsmålet om armlengdes avstand, og den kritikk som Høyre har fremført overfor regjeringen i mange sammenhenger, både i forhold til den styringen vi mener av kulturinstitusjonene, og altså ved denne korsvei, den styringen vi mener legges inn i Kulturrådet, og som gjennom dagens struktur implementeres helt ned til den enkelte søknadsbehandling. Det dreier seg om klare føringer fra regjeringen i forhold til mangfold, satsing på barn og unge og likestilling, for å nevne 3 sentrale områder. Hvis man tar de på alvor, så betyr jo det at det legges en ganske klar ramme for hvilke type prosjekter som skal få støtte. Og jeg gjentar spørsmålet, ser ikke statsråden at dette i realiteten en ganske sterk styring av kulturlivet? Statsråd Anniken Huitfeldt, vær så god. Tvert imot, det mindre styring av Kulturrådets tildelinger nå, enn det var den gangen Høyre satt i regjering. Den gangen så var det slik at regjeringen tok flere beslutninger om hvem som skulle få direkte støtte. Det i større grad i dag desentralisert til Kulturrådet. Det betyr mindre politisk behandling, mindre politisk inngripen i hvem som skal få penger. Men det som jeg synes blir litt merkelig med denne kritikken, jo at geografisk fordeling et helt legitimt mål. Men det å si at man skal nå også minoritetsbefolkningen, det får jeg forståelse for her. Det overstyring og i strid med kunstnerisk skjønn. Jeg mener at det handler om den samme diskusjonen. Nemlig at kunstnerisk talent kan finnes i hele befolkningen. At man skal ta sine egne kunstneriske avgjørelser. Men det å nå ut, det et sentralt mål for kunstinstitusjonene våre. Det ikke et mål for kunsten. Den skal være fri og uavhengig. Men institusjonene våre skal ha som mål å nå ut og spre kvalitet.